akkurat plystret trynet her, altså. Jo da. Nå skal jeg gjøre meg klar på flyturen. Så for ikke skremme livet av andre, så skal jeg prøve å ta på meg litt make-up i hvert fall. Bitt litt rann, bare litt. Vi skal fly om et par timer, så det blir stress snart. Må følge med i stressen. It's coming. It's coming. Hva synes du om den nye Sara-boksa mi, by the way? Jeg likte den her, så den var dødsgøy. Utrolig hva man kan finne. Nå er kanskje jeg litt sånn barnslamann. Jeg gjør det bare også. Ja. Elskelig. Jeg lurer på bagasjeløka på bilen står oppe. Ja. Særlig. Det er sant. Hæ? Hæ? Er det noen som har sovet her i natt? Nei, jeg vet ikke. Nei, men har du ikke vært ute da? Jeg sa det nå. Du tuller fra meg nå, ikke sant? Nei. Hvordan skal den ellers være så oppe? Nei, untouched. Det er rart ingen har sovet her da. Shit. Trykk på ikke det. Hva er det som foregår da? Hvem var som kjørte i går da? Jeg. Men vi låste bilen. Bagasjeluka stod åpen hele natt. Du spøker. Nei, ikke si det. Nei da. Siste treningsøkt for denne lille gangen. Ikke si det da. Jeg blir deprimert. Vi prøvde å få en av de beste trenerne her til å ta en skikkelig treningsrunde med meg. Så dere kunne få litt tips og råd, men det fikk vi ikke til på så kort tid. Permits, permits, permits på alt. Og det er så trist, for vi vil gjerne vise dere så mye mer da. Så vi får bare jobbe hardt med å få noen permits når vi er tilbake i april, sånn at jeg får vise dere ordentlig hvordan jeg trener her nede, eller hvordan vi trener her nede. Du er surfer, stort sett. Ja, du liker best å surfe, og jeg liker veldig godt styrketrening, så vi kan vise litt av begge deler, tenker jeg. Yes. Bare vi får permits. Kosa deg med wrappen. Ja, god frokost. Jeg må spise den nå, yes. Jeg ble så kvalm de siste 10 minutterne på den trappemaskinen. Jeg måtte ha huet nedover for å overleve. Hvordan føles det siste økt for denne gang? Det er så kjipt, da. Jeg trives så godt, da. Da. Du har nøkkelen? Ja. Da skal vi inn og kjøpe en treningsbokse til en av de heldige vinnerne på bloggen vår. Kan du være med inn? Og jeg har da valgt å kjøpe den buksa jeg har på meg. Er det favoritten, eller? Det er favoritten, og så skiller man seg litt ut. Så jeg håper hun liker den fargen. Den er litt crazy, men siden jeg får velge, så kjøper jeg. Ok, hun vil ha small medium, eller noe? Ja, har du sagt hvem det er? Kan ikke du annonce navnet hennes? Anette B. Anette B? Yes. Denne er til deg. Håper du liker fargen. Da kommer du til å skille deg på trening, i hvert fall. God trening. Yes. Det er veldig mye kult her, da. Ja. Bye! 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 Håper jeg du gleder deg. Det gjør jeg. Fine. Fine, thank you. And you? Hungry? Enjoy. Thanks. Have a nice one. Sånn, da har vi gjort dagens gode gjerning. Ja, det var snilt da. Dagens konkurranse er fullført. Alle er happy. Alle er happy. Da skal jeg spise gresk yoghurt med pekannøtter og frokostblanding crunch. Rosiner og gochubai. Det er bra etter trening. Sweet and nice. Man må le litt på hver video som spiser. Ja? Ja. Jeg spiser hele tiden. Det er godt da. Det er fantastisk. Er vi klare for kunstutstilling? Yes. Will, klar? Ja. Mamma, klar? Yes, let's go.
Is it allowed to film in here? Ja, det er sånn her foto. Men jeg kikket på det med en gang. Den også de har. Ja, der har du også. Se på den med blyanten. Den var helt fantastisk. Ja, oh shit. Den var kul da. Ja, den var dødsfin. Men jeg trenger kunst for å overleve. Jeg synes det der var ganske kult. Jeg likte de små, jo, særlig den. Ja. Vi får sikkert pruta litt hvis vi har flere. Men jeg likte veldig godt det da. If we buy more than one piece in here, can we get the price? No, the price is at least, yeah. Okay. I can give you more information about that artist. This is his bio and exhibition history, and then a list of everything that we have by him. Jeg likte den der, synes jeg. Den folk der for meg. Den var dødsere. Hva er det du tror? Det er mye jeg har lyst på der, men vi må... Hva er det først? Vi må pusse opp først. Hvorfor fikk du lov til å åpne bilen når jeg er nøkkelen? Jeg vet ikke. Kanskje han ble forvirret. Men nå skal vi gjøre noe morsomt. Skrothandel. Skrothandel! Med store bokstaver. Nå skal vi finne noen stygge ting vi kan spraylakere. Siden det er siste dagen, så er det gøy å gjøre noe rart. Det er liksom sånn, du må klatre i rotet der inne. Ja, med lille McDonald. Ja, det passer jo oss. Cold beer, øl. Det passer helt oss. Sengegaver bak deg, da. Ja, ja. Det kan vi kjøpe. Det her er litt som å gå på skattejakt uten kart. Her har du kunst. Alt. Det var metersvis. Hestene. Ja, den er morsom da, men... Han i hagen. Han i hele hagen. Hvor er dagens funn? Det er jo ikke noe funn her. Den er... Den var på fylla i går, så. Han er litt sliten. Oh. Alle bare... Hatt. Hatt! Skal vi kjøre hjem da? Ja. Velkommen hjem! Åh, det her var ikke noe gøy, altså. Nei, det er iskalt. Åh. Det var litt for mye entusiasme i den der snølet. Ja. Oi. Ja, hvis jeg tror den ikke overrasker meg mer fort, altså igjen. Men nederlaget kommer tilbake til det været her. Ungen er vant til å fly, da. Ja. Åh, kaldt eller elskelig? Det er vondt å puste nå, liksom, som jeg sa. Åh, jeg er fryser. Det er det jeg mener. Yes. Det er bare kuller sånn. Da er det ikke oppe hjerte. Skal jeg gjøre det? Ja. Jeg må bare skru på en kork her. Oppfyll! Jeg har den i sekken. Vent da. I min tøkk. Nei, min tøkk. Så vi økte igjen.
Oh, tilbake til hverdagen med et brak. God morgen fra deg, og god kveld fra Norge. God natt fra Norge. Jeg tenkte, når skal jeg trene egentlig? Men klokka er jo sent, alt. Men tidlig. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Forvirra. Men jeg sov jo hele flyturen da, jeg og William. Det kjører seg bra, altså. Og jentene sov en del om hverandre, og du sov ikke. Nei, men måtte passe på. Stakar. Så ser vi på dagens blogg da. Ser på se hvordan vi kan forbedre oss enda mer. Ja, så jeg føler jo at sangen og stemningen er veldig bra for tiden. Ja, koser meg. Ja, så, men hvis det er noe det mangler, eller noe seerne synes vi mangler, så er det bare å gi beskjed om det. Eller savner. Mangler eller savner, er ikke det samme. Søtter, litt forvirret. Skal vi bare wrap it off og call it a day, eller komme tilbake med masse god energi i morgen? Jeg har sånn hjelm på hodet. Jeg prøver å beskytte meg med lua. Det blir fearless. Ja, men akkurat nå så skjønner jeg ikke hva jeg selv heter. Typ jetlag. Vi ses i morgen. Ja, ha det. Yes. Ha det. Ha det. Leke med batteri. God natt.